Okej, okay. Questmaster, right click, win a game, et eller annet, du startet, da, hva skal vi enn gjøre, eller hva gjør vi nå egentlig, kill totalt, okej. Okay. Noe sånt som er mystery, et eller annet, vi har en mystery box, vi skal ta den, open, vi åpner den her for en annen grunn. Hva som skjer nå da, Anita? Hva får vi? Får en spesielt, vi får 1,0 hat og 28 pet items. Den er grei. Noe mysterious ting etter annet. Hva søren etter annet. Uansett, hjertelig velkommen tilbake, folkens. Mitt navn Norvin. I dag er vi tilbake på Hypixel, som dere sikkert ser. Vi er tilbake på Skywars. Og først og fremst skal jeg bare starte med en liten gladmelding og si at for alle fall for min del, så er snart vinterferien over. Woohoo! Tilbake til skole! Woohoo! Ja, ok, nei, men yes, vi bare starter på med en eller sang, insane mode, vi bare går rett og slett i badass modus akkurat nå, holder jeg på å kutte hele setningen her nå. Ok, så starter vi med en eller sang, hold nå, prepare to fight, selvfølgelig skal jeg prepare to fight, jeg har på meg swipe-brillene her nå, så jeg skal, ok. Kom igjen, ok, let's go, let's kjøre på noe grabber, let's kjøre på. Ok, jeg skal skjønne da, vi har et kjøspill, ok, den er grei. På det beskjedende ting, starter jeg fort med deg, bare spammer den så fort jeg bare kan. Kom igjen nå. Grant ikke så veldig fort, men ok. Kan vi se da, ta av oss ansiktsbiten, nå kommer han. Han kommer, au, ok, han kommer. Ture, han kom ikke, beklager, feil informasjon. Kan vi se da, sharpness 1, jeg vil ikke ha sharpness 1, vi har sharpness 1, ok. Kom igjen da, bro, kom igjen da, fight me, bra. Ok, skal vi se, vi tar på kiste her nå, og herlig, vi fikk en del bedre ting her også, og stiffness, åh, så bra. Får vi en del bonum enchanting, og supert, skal vi se, bare blokke opp kjøpt rett over her nå, opps. Før den her skjem, og stikke, og vi er midt på kanten. Ok, det der funker ikke, det der funker ikke. Ok. Det der funket ikke. Ok, vi bare prøver en ny match. Vi bare prøver, bare hoppe rett inn og så prøver igjen. For det der funket absolutt ikke, altså. Den strategien der, den tykte jeg var så bra. Ok, men også at vi er på en ny match nå. Herlig, vi bare kjører på nå. Vi får, ja, fikk ikke så veldig mye bra denne omgangen her. Lover chanting. Skal vi se om vi får noe bra på sverdet vårt da. Vi får sharpness 1. Det er veldig viktig at vi får, for det er superbra. Den der har vi, og så fikk vi ikke just plate. Vi fikk ikke just plate. Da er jeg avhengig. Da er jeg så avhengig av å få protection 3 på leggingsen min. Jeg tror dere aner ikke. Da kan ikke jeg leve uten protection 3 på just platen. Nei, men det er leggingsen. Å, herre Jesus, at vi ikke fikk en just plate. Det er jo katastrofalt. Å, jeg så den selv, kompis. Jeg så den der. Jeg så den der. Bare å kaste et eller annet, eller hva du ønsker å kaste. Bare come over. Bare fight det. Ah, kom igjen da. Kom igjen da. Kom igjen da. Fight meg. Kom igjen da. Kom igjen da, bra. Et liv igjen. Steak, det var ikke bra igjen. Ok. Åh, shit. Shit, jeg er fanget. Jeg er fanget. Har han noe snøballer? Hva har han? Han har ingenting. Kom igjen, slå han ut. Jeg får ikke til å slå han. Kom igjen da, ja, er sånn ut. Åh, herlig. Åh. Det er sånn ikke noe liv igjen. De skyter meg med bua og hele pakka allerede. Hvordan kan det her gå? Hvordan kan det her gå, sier jeg bare. Åh, steke. Slo meg bare rett ut, og her var det Watchdog annonsmen, hvor de har bannet 6000 spillere. Hvis det er 5 dager. Wow, det var mange. Ok, der er han der. Har ikke noe liv igjen. Kom igjen. Åh, vi tok en med ett liv igjen. Åh, steike med ett liv igjen. Herre Jesus. Nå er jeg letta. Herregud, vi har dødd der egentlig. Vi har egentlig dødd der. Herregud. Hvor nærme det var. Det der var sinnssykt.
Ok, skal se. Jeg trenger en del liv altså. Jeg gjør det. Jeg må bare springe tilbake og se om jeg finner et eller annet. For nå er det to spillere igjen her. Vi har nesten ingenting. Vi har en lava bucket. Det kan vi faktisk bruke. Det kan vi faktisk få god nytte av for å faktisk forsinke spillere og sånn. Vi får se om det er noe spesielt her nå. Ok, to lava bucket. Det funker egentlig ganske bra av det. Det funker kjempebra. Det funker mye bedre enn egentlig masse tror. For du kan egentlig bruke den til ganske mye smart. For jeg skal vise dere her nå. Jeg skal vise dere hvis jeg får noe bra. Ok, skal vi se da. Vi bare hopper opp hit, og så må vi bare få han til å forrette oss. Vil du komme hit, kompis? Skal vi se, vil du komme hit? Oi, ok, ja, det der funket ikke. Han der legget bare, og så plutselig var han her bare. Helt plutselig. Skal vi se, vet du, han er, ok, vet du, jeg har ikke en sjans når jeg legger, så fy. Skjer, han bare hopper, skjer. Det der går ikke til å spille mot, vet du. Kan ikke spille mot det der, vet du. Det, ja, selvfølgelig, jeg var ikke i nærheten av han heller. Nei, jeg funker ikke. Skal vi se, fornatter. Han forlater, vet du. Skal vi se nå. Der, ok, så bra. 25, ok, herlig, det er han. Det funket faktisk, vi klarer å ta han ut. Så bra. Resten nå så er vi egentlig ganske... Kan egentlig bare si ha det bra, egentlig. Kan jo komme deg over der, kanskje. Skal vi se nå, får vi til på botten her. Ok, han har farm resistance, han gjør det fyren her. Åh, du, vi kunne ha en sånn skutten av, jo. Sant, ass, vi kunne ha en sånn skutten av, jo. Han har jo fire resistance, så det hjelper jo ikke. Ok, jeg bare føler på meg at jeg kan slå han fyren her, ass. Jeg kan slå han. Ja, jeg slå han. Åh, jeg vant. What? Yes! GG, herlig. Jeg vant jo. Så fett. Jeg synes jeg kom til å tape det. Jeg var liksom, jeg var seriøst, jeg var sånn... Så sikker på at jeg kom til å tape det der. Men jeg gjorde det heller. Så bra! Woho! Mestringsfølelsen på topp, ass. Ok. Vi bare hopper rett og slett inn i en game, vet du, folkens. Jeg er klar for å spille et langt game. Jeg er klar for å spille masse games her nå. Og lage en virkelig lang video til dere. For det her tror jeg kan bli ganske unnholdende å se på. Det her tror jeg kan bli ganske artig. I hvert fall for min del. Ok. Skal vi se her nå. Vi har bare fullt armor med en eneste gang. Nå må jeg virkelig ro ned. For nå snakker jeg veldig fort. Og alt det der, folkens, kan ikke gjøre med to bøtter med lava. Det var egentlig litt sykt, egentlig. For jeg var så sikker på, hadde jeg bare to lava-bøtterne, så jeg ikke klarte å ta den ene igjen, og jeg ikke klarte å ta den andre igjen. Det var selvfølgelig et ganske dumt bevegelse, eller veldig dumt move, da, av han fyren som fulgte etter meg. Og hopp ned der, hvor jeg og han var. Det var veldig dumt gjort av han, for da... Gjør det egentlig bare enklere for meg å ta han. Skal vi se nå. Der vet du, nå har jeg tatt en chestplate, da kan jeg ta han der. Herlig. Han hadde i alle fall en del bedre ting da, som... Ja, litt bedre ting i alle fall. Som jeg kan ta med. UA-kode, ja. Bytt, vi kan ta med lel. Men vi har veldig masse lava-bøkkels nå, så det har jeg egentlig bare lyst til å spare på. Vi har fire resistance, som vi kan tå lava. Det er også ganske bra, ganske pluss. Og så har vi selvfølgelig også poison. Og så har vi sharpness. Ok, for med sharpness så kan jeg combine de to sverdene jeg har til sharpness 2. Så da kan de føle nordavinds vrede lang vei utover her. Ok, hva vil skje her nå? Hvor enn de har lyst på å komme til? Hvor enn, eller hva enn de har lyst til å gjøre? Hva vil skje her nå? Å, ok, jeg blir skuttet av. Ok, det bare funker ikke, Ok, herlig. Supert. Ok, det funket ikke. Jeg tror det var et bua, men det gikk kjempebra. Jeg klarte alle for å ta den ut. Vi tar og drikker den her fire resistance. Så at vi tåler lava, hvis vi skal bare finne på å gjøre noen andre tulle ting. Hva vil skje nå? Bare, hallo, nå skjer meg liksom. Hallo. Så nå må du bare gjøre deg klar, du rett og slett, kompis. For at nå kommer nordavind over og tar deg. For nå kommer Mr. Northwind og skal ta den, vet du. Ok. Så mange lavbøkker jeg trodde jeg trenger, eller? Så mange bøkker jeg trodde jeg trenger. Jeg trodde jeg trenger så mange, ass. Nå blir han skyttet av. Åh, blir skyttet av. Han blir skyttet av. Nei, han blir akkurat ikke skyttet av. Åh, bra. Der er poisonet. Ja, han var poisonet. Han var poisonet. Så bra, han var poisonet. Så bra. Ok, nå tror jeg han der kan egentlig kysse det han har farvel. Hvis han her ikke har noe spesielt. For da kan han komme over hit. Og han der har egg.
Han fyren her har egg, vet du. You're not allowed to place block zero. Den grey. Men jeg kan passere. Her kan jeg gjøre det. Her kan passere. Åh, der datte jeg. Seriøst. Jeg tror jeg datte ut. Åh, så bra. Åh, herlig. Åh, Jesus. Jeg er død. Her er fire resistance. Jeg har det i ett minutt. Klarer jeg det her? Jeg klarer det ikke. Det er spørsmålet. Jeg må prøve på noe lurt her nå. Der da. Herlig. Herlig. Skjer det meg? Det skjer meg ikke. Jeg har to liv igjen. Han går inn i lavaen. Han har... Åh, jeg vant! Ja da! Han er da også fire resistance, men jeg vant! Jeg vant! Jeg trodde det var så lite spillere han, men jeg vant! Og så er det en noob! GG, ja! Woohoo! Enda mot en gang, det er søren, altså. Jeg er seriøst i form, altså, i dag er jeg i form. Så herlig, så herlig. Insane mode, kjør på, kompis. Det er... Du satt seriøst et stort spill på munnen min, altså, når jeg vinner. Så bra. Ok. Skal skje nå. Ok. Change sword and... Lala, 07. Are you guys ready to die? I just had to say. Ok, insane mode, vi er på det samme mappet som var på i stad. Det funker ganske bra det også. Bruker jeg dambootsen om der. Fikk chestplate om den her, som vi ikke fikk i forrige runde. Den er i alle fall ganske bra. Lavbøtte, det har jeg veldig lyst på. Men det der skulle jeg ikke hive ut. Nå er det bare jeg som er for gira, rett og slett, på å vinne her også. Og jeg er så gira nå, altså. Jeg er så gira nå. Uff, dere aner ikke hvor gira jeg prøver å vinne matchen her også. Ok, skal vi se nå. Nå har han lyst til å komme over. Det skal han få lov til. Du har lyst til å komme over, kompis. Eller har du ikke lyst til det? Ok, du skyter meg. Ok. Den er det. Skal du komme over, eller skal du ikke komme over? Har noen snøboller som jeg kan bruke. Det har jeg. Litt stiko og en del stone. Ok. Skal vi se om jeg kan få god nytte for dem, da. Jeg kan få god nytte på den der, i hvert fall. Nei, akkurat ikke. Han der er opptatt med den andre fyren. Her tror jeg faktisk at hvis vi skal klare det her, så tror jeg faktisk... Ja. Han er det, va. Supert. For at hvis vi skal klare å mestre den banen her ganske mye, så må vi ha en bue. Rett og slett. Det er min teori på hvert fall mappet her, ja. Vi må ha en bue hvis vi skal klare å få det her til å fungere. Ganske fint. Ok. Sånn. Herlig. Vi har... Unbreaking og hele pakka. Hva skjer nå? Sånn. Kan jobbe dette ned i hullet her nå, så får jeg til å slite deg liksom. Eller ikke slite deg, men liksom bare smekk deg. jeg har en så lurig idé hvis noen her har lyst til å samarbeide med meg nå. Bare kom ned hit. Ikke gjør noe annet. Bare kom ned, kompis. Bare hopp ned i hullet til meg, du. Bare hopp ned i fella, og ikke stikk videre. For da kommer jeg ikke opp igjen hvis jeg plasserer lava her. Hvis jeg gjør det. Har en pickaxe her også. Oi. Hvis jeg nå går rundt her nå og opp hit. Sånn. Så kan jeg... Jeg vet i hvert fall at den spiller opp her. Jamo, se ikke, der kom han. Herregud, det der gikk ikke. Men hvor, der var han andre fjøren. Ok, det kom to stykker, og det var to den her igjen. Det var nærme. Det var så nærme. Jeg var bare så gira på å vinne matchen her nå. Men det der var virkelig nærme pinne, og det der var super nærme. Jeg kom til å vinne også. Men vi prøver på nytt. Vi skal vel Kit Hunter gangen her. Vi bare spiller rolle om vi har protection 3 chestplate eller sharpness 1 sverd. Vi skal i alle fall klare å vinne den her. Skal vi se, du må skru av heksa dine, sweetheart. Du må skru av flyheksene. Eller hva det enn du hadde. Ta med bare egentlig alt kista. Chestplate fikk vi ikke. Jeg ville ha det jo. Jeg ville ha en chestplate. Vi har fått chestplate. Vi har chestplate, folkens. Så bra. Så bra, vi har jo de beste tingene da. Har vi ikke. Vi har en del gode ting da. Vi skal i hvert fall komme oss til midten først og fremst nå. Det er superviktig at vi kommer oss til midten først. Der. Så får vi ta alt det gode som er under her. Skal vi se, protection IV. Det kan vi ta med. Du, kompis. Oi. Har ikke chestplate, men jeg kan i hvert fall prøve å ta det.
Da tok jeg. Supert. Regeneration. Det er lurt å ha. Så er vel ingen andre ting her nå. Protection etter annet. Noe sånt. Så vi bare tar på oss. Mer av det. Fire aspect. Ole, ass. Ole. Ole, ole, ole. Ole, ole. Ole, ole, ole. Men det er så bra. Så bra. For nå har jeg jo så mye bra ting. Skal vi se om jeg får til å smekke noen, eller bare skyte noen i full fart? Vi tok han i alle fall, det gjorde vi. Det er bra. Det er bra. Vi venter på han der, så later vi som ikke skjer. Vi bare later sånn, nei, vi skjer ikke der. Bare kom opp, så kan jeg ta deg, rett og slett. Bare være litt, jeg kan bare være litt lur. Så kan du bare komme opp. Eller ikke. Kom igjen. Ja, nei, det var nærme. Det der var nærme. Det er, det er to sprøy igjen. Eller kanskje tre. Matteo. Ok. En del sprøy igjen da. Den pover treen her, ja. Ok. Vi får i alle fall vent på refillen, får vi gjøre. Vi får vent på den. Skal vi se, han der ser jeg. Nei, helt kan jeg drippe med, egentlig. Men hva han her gjør, det vet ikke jeg. Vi får se. Altså, jeg har nesten 4-6 med piler, kompis, så det der kan du bare fortsette med. Så skal vi få han med de 4-6 med piler, da. Haha, hvorfor bommer jeg på alt det der? Da tok vi han. Supert. En spiller igjen, og det er han luringen som er her. Ønsker du gjerne å komme videre hit, så skal vi få lov til å gjøre det. Men nå har du trappet her selv, nå har du ikke trappet. Nå har du, ja. Ok. Ok, du gir meg en liten utfordring, kompis. Oi, jeg treffer den igjennom. Jeg treffer den igjennom stenene, da. Gå inn til der han prøver. Jeg treffer den faktisk. Åha, ok. Liten bug her også, Pixel. Kjører det som det. Halv minutt igjen til refill. Jeg har ikke noe å komme inn til igjen med hvis jeg skal prøve på det. Har den her da. Det er eneste jeg kan bruke, egentlig. Skal vi se nå om du har lyst til å vise deg selv. Eller ikke. Du er her, du. Og du har en buer selv. Nå tar jeg deg. Du dø. Nei, akkurat ikke. Aha, det er snærpinne. Det er snærpinne. Kom igjen da. Jeg skal klare å ta deg. Jeg skal klare å ta deg. Kom, kompis. Kom. Kom der. Shit. Der er han. Nå er han død. Herlig, vi vant! Endelig vant vi igjen. Jeg tror dette var tredje victorien vi klarte. Vi har vunnet tre ganger nå. Det er supert. Det er så kult at du vinner så mange ganger. Det er så artig. Vet du? Det skjer som skulle på spillene her da. Så jeg må virkelig si tusen hjertelig takk for at du så på videoen her. Det ble virkelig hyggelig å spille Skywars. Jeg håper virkelig at du liker det. Jeg synes det er veldig underholdende at jeg legger ut Skywars på kanalen. Så ta gjerne og så klikk en tommel opp. Ta gjerne og så kommenter. Ta gjerne og så abonner. Og ta gjerne og følg meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Dere ser linker på skjermen akkurat nå. Så ta gjerne og så følg meg der. Dere finner altså direkte linkene under infoboksen under videoen. Så får dere ha en riktig god dag videre, og så sees vi i morgen med en ny video. Ok, ha bra.